Vi skal ha tre innledere som skal innlede til debatt. Og da tar vi den rekkefølgen av som først får høre Petter Holmviken, som ATTAC-aktivist, styremedlem i ATTAC og jobber i Skatteetaten. Så skal vi etterpå få høre fra Helge Ryggvik, som oljeforsker, som skal snakke om oljesektoren og dens bidrag til finansialisering. Og så skal vi til slutt på SVs finanspolitiske operasjon, Inga Mappetøy-Kristen. Vi skal snakke i 20 minutter hver, så blir det god tid til spørsmål og debatt. Så da, først til velkommen til Petter. Ja, takk skal du ha. Nå er 20 minutter ganske god tid til å gi en sånn highlight av finanskrisa og oppfølging av den på forskjellig måte, men jeg skal gjøre et veldig skjønnsomt utvalg av den bedagen. Hvis du minnes tilbake igjen i 2007, da dette solfilt var fullt og utover, så fikk vi plutselig full stopp i alle bankene. Og grunnen til det er at banken i ganske stor grad finansierer langsiktig innlån med utlån med kortsiktig innlån, ofte på utlandet. Og det vil si at de har hele tiden masse kortsiktige lån som forfaller til innløsning, og så må de ikke finansiere de på nytt. Og så ble det plutselig umulig å finansiere lån på nytt, fordi låneaktiviteten eller banken stopper. Og da grep staten inn og tilførte store mengder likviditet ved noe som et guldkortet. Og det bestod i at en stat kunne bytte sine lån mot statsobligasjoner. Det vil si at staten gikk inn og overtok låneforpliktelsen, og så fikk banken statsobligasjoner tilbake. Man bytta på en måte et lån mot en privat sektor, et boliglån for eksempel. Det kunne banken da bytte i en statsobligasjon, og da hadde banken plutselig penger. Dette er en ordning som ble innført da, og som faktisk fortsatt eksisterer. At bankene kan mot en motgebyr. Og så ble det også bestemt å tilføre egenkapital til banker i gitte situasjoner. Men i alt så stilte staten opp med ramme på 450 milliarder kroner for å sikre bankene. Det er 100 000 per nordmann, ganske mye penger. Så hadde det en umiddelbar virkning på realøkonomien. Vi fikk stans i planlegging, start og nybygg. Men påbegynte bygg ble stort sett tilført. Miljøomsetningen gikk ned. Og vi fikk etter hvert noe offentlig, økt aktivitet i offentlig for å kompensere noe. Det ble sterk svikt etterspørsel, men kjøpekraften ble økt at renta ble satt ned. Men deretter så tok vi noen par familiesøkere. I realøkonomien så er det sånn at Norge produserer lite av den type forbruksvarer som det har rammet av krisen. Dette forsvant stort sett på 70-80-tallet, som type investeringsvarer, forbruksvarer som er investeringsvarer. Vi hadde en god del eksportbedrifter som måtte redusere stenge på noen spesifikke steder. Det var veldig spesifikke næringer, og vi husker liksom bilproduksjon og forskjellige ting. Det ble en økning i permittering og økt arbeidsledighet. Ikke veldig mye, men en del. Og sterke økning i antall og sysselsettingstiltak. Så økte man offentlig budsjett, økte offentlig etterspørsel, men det ble ikke gitt noen generelle skatterettelse. Man satset på spesifikke tiltak, der det gikk inn. Og det veldig viktige her var at vi hadde en høy oljepris gjennom hele krisen. Det er ikke at inntektene fra oljesalget er for viktig, men Norge har veldig store investeringer i oljesektoren. Vi har en bransje som lever av investeringsvarer til oljesektoren, som er veldig viktig i norsk økonomi. Og dermed så holdt aktiviteten i økonomien seg ganske godt oppe. Finansnæringen, boligprisene sank, men soliditeten i bankene, altså bankene var aldri konkurs. Vi hadde problemer med å skaffe seg penger til å betale, men norske banker var aldri konkurs. Men vi fikk noen bankfilialer i islandske banker som måtte avvikle. Og dette ble gjort uten at noen tapte kunder tapte på det. Og så er det sånn at finansnæringen viste seg mindre utsatt enn i andre land. Den er relativt, i forhold til realøkonomien, så er norsk finansnæring noe mindre enn i andre land. Den er mindre markedsbasert og mer bankbasert enn for eksempel i Storbritannia. En bankbasert banknæring, der er det låneforholdet en relasjon mellom banken og kunden. Dette er en avtale mellom to parter. I en markedsbasert sak så er et lån en obligasjon som selges videre og som sirkulerer i et marked. Norsk banknæring var mer bankbasert og basert på relasjoner. Det er mer robust.
Vi har en høy andel av innskuddsbasert bankfinansiering, mer enn i mange andre land. Vi har ingen skyggebanker, det vil si at hele banknæringen, hele finansnæringen reguleres gjennom finanstilsynet over det samme regelverket. Vi har ikke noen banker som skulle komme seg unna regelverket ved å kalle seg finansieringsselskapet eller kvalitetsverket. Vi har et regelverk som gjelder for alle. Så det var ikke så mye råpne verdipapirer heller, men noen kunder ble rammet, for eksempel Terra-kommunene og en del sparekunder som ble dusjet på råpne verdipapirer. Oljefondet gikk jo helt i valget på en måte rett opp. De bokførte vel tall for langt over 600 milliarder nesten, men tok seg inn igjen etter hvert da, med handel. Så er det greit å minne om denne boligprisen, et kurve som vi tok. Her er finanskrisen i boligpris. Her ser vi Oslo og Stavanger på toppen, og også andre deler av landet. Og det betyr at denne boligboblen som på en måte nesten punkterte finanskrisen, den gikk jo bare litt ned, og så fortsatte den opp igjen. Og den er fortsatt på rask vei oppover. Og mengden av lån i private husholdninger er ganske proporsjonalt med boligprisen. Så lån utlånet fra bankene stiger fortsatt ganske så kraftig, og langt over lønnsveksten. Vi har også en lønnsutvikling i Norge som fulgte ganske nær med andre land i EU fram til finanskrisen. Men dette er en statistikk fra OECD, som vi synes er tidlig kostnad. Vi har jo fortsatt hatt en positiv lønnsutvikling i Norge, også gjennom og etter finanskrisen. Og etterpå så var det grunnen alle strålende fornøyd med at dette gikk bra. Altså man er liksom en sånn selvtilfredshet. Både vanlige innbyggere og næringsliv synes at dette gikk i grunnen rimelig greit. Myndighetene er veldig fornøyd. De har styrt bra gjennom krisen uten å få stor arbeidsledighet, uten stor offentlig tap og ingen store skandaler. Og finansnæringen er veldig fornøyd. Den har tatt seg inn igjen og tjener penger som den aldri har gjort før. Og den har fått bekreftet at staten står bak. Hvis det er et problem, så er det hjelp å få. Så det er litt sånn følelsen av Norge er olympisk mester i finanskrisehåndtering. Og dette er en farlig ting. Jeg kan minne en av de syv dødssyndene heter overmot. Og det er den verste av dem. Det er syv dødssynder. Overmot er den verste. Vi fikk finanskriseutvalget som skulle da beskrive bakenforliggende årsaker og se om det var særlig nasjonale forhold som bidro til krisen, og skulle først og fremst vurdere regelverket om hvordan behov for forbedring. De skulle ikke vurdere oljefondets investeringer, og de sier fint lite om finansnæringen i forhold til utlandet. Vi foreslo noen tiltak. Utenlandske bankfilialer må kreves omgjort til datterselskaper. Dette var et stort problem i forhold til de islandske filialene. Det er fortsatt slik at 15% av bankmarkedet i Norge er utenlandske filialer. For eksempel i Skandiabanken, som er svensk bank. Og de er da ikke underlagt norsk regulering, norsk regelverk. De er da regulert på innlandet. Det foreslås strengere kapital- og likviditetskrav, men først og fremst knyttet opp til EUs regler. Noen punkter med bedre forbrukervern, økt skattlegging, være en del om utredning av spesielt aktivitetsskatt og stabilitetsavgift. Aktivitetsskatt er en form for momsbelastning, eller et alternativ til momsbelastning. De sier nok så lite om skatt på finanstransaksjoner, de sier kanskje hvis han gjør det. Det er utvalget. Men de går ikke så langt inn på grunnleggende forhold. Dette her med finansinstitusjoner som er for store til å feile, der henviser man bare til det EU har antagelig har tenkt å gjøre, som er litt sånn diffust. Dette med at erfaringene fra den norske krisen i 2009 er de faktisk gyldige i dagens finansmarked. Nå når man har fått denne store nettverket av konkursforsikringer, så kan man ikke la banker gå konkurs på samme måte som i 2009. Det er noe som Pedro har understreket også. Dette her, Lehman Brothers-konkursen, var et sjokk når man så hva som skjedde. Vi kan fort få et problem her med at den metoden man gjorde på før, ikke nødvendigvis er løsbart.
så sier man ingenting om kapitalkontroll. Det jo noe som IMF har blitt opptatt av, men her det igjen dette med rammebetingelsen fra EU. Det jo som helt utenkelig i EU-kontekst at man skal ha begrensninger på flytting av kapital. Og så det kanskje generelt dette med finansmarkedet, synet på finansmarkedet. Vi har et internasjonalt finansmarked som flommer over av penger. Altså det en likviditet der som helt formidabel. Og de jo vekselvis på jakt etter spekulasjonsgevinster og jakt etter sikkerhet. Altså det litt sånn, finansmarkedet avbildet som en diktator med en form for bipolar lidelse. Altså man enten hyperaktiv, manisk og hyperaktiv spekulant på jakt etter fortjenestemuligheter her og der, eller så blir man depressivt og angstfullt og på jakt etter sikkerhavn for pengene. Hvor kan jeg redde meg nå? Nå går vi nedover. Og så det komplette fraværet av investeringer i varetjenesteproduksjon. Man investerer i råvarer, eiendom og følger prisbølger, men ikke i utvikling av ting som gir sysselsetting. Og et eksempel på spekulasjonsøkonomien synes jeg kom fram, det har jeg hentet fra Sparebank 1, siste månedsrapport. Det viser to interessante kurver. Her har vi utviklingen i metallprisen i London, på metallbørsen i London. Og her har vi utviklingen i fraktrater. Tradisjonelt så det sånn at hvis noen kjøper metaller og andre varer for å bruke det, så vil man også bestille transport av varer hvis den skal brukes. Stort sett det Kina som kjøper metaller. Bestemte var kinesiske investorer som kjøpte metaller for å bruke dem, så ville de også ha kjøpt transport til Kina på metallene, men det gjorde de ikke. Det en veldig klar indikasjon på at her har du en sånn boble der egentlig spekulantene bestemmer prisen. Når man er på jakt etter en trygg hand for penger, da er metaller bra. I en periode var eiendom i Brasil bra, så det kom masse penger til Brasil for å kjøpe eiendom. Men så fant man inn der kanskje er ikke så sikkert likevel, og så trekker man ut igjen, og så går prisen ned. Dette er den side ved finansmarkedet som er veldig hyggelig. Som er veldig farlig. Så har vi den norske oppfølgingen. Det har skjedd en god del etter krisen. Vi har fått nye retningslinjer for boliglån fra Finanstilsynet. I en runde med også, som gjelder for alle banker. Men det mer det at man øker av krav til egen kapital. Det bra for bankene, men det ikke nødvendigvis en sosialt bra måte å regulere utlån på. Og det demper ikke nødvendigvis boligprisvekstene som er. Vi har fått banklovkommisjonen, som først og fremst har vært opptatt av tilpassning til EUs lovgivning for banksektoren. Så har vi fått i sommer EUs direktiv om kapitalkrav for banker, noe som heter CRE4. Der finnes også et utkast fra Finanstilsynet til lov, som innebærer blant annet økte reservekrav til bankene, men da fremover. Men direktivet er jo da, den alminnelige konsekvensanalysen er at dette vil føre til færre og større banker. Fordi det mye lettere for store banker oppfyller disse kravene enn for små. Men direktivet sier foreløpig ingenting om banker som er for store til å feile. Det var noe som ble borte på veien liksom. Det skal komme senere en gang, men det står foreløpig ingenting. Og så står vi ned i nasjonalbudsjettet for 2012 om at regjeringen vil følge opp de fleste av forslagene fra Finanskriseutvalget. Men innenfor rammebestemmelser i EØS-avtalen. Det er man skal utrede videre aktivitetsskatt for banker og vurderings- og habilitetsavgift. Det sies lite om skatt på finansinfeksjoner. Men internasjonalt så har vi hørt før i dag at det er en oppe i en stor langvarig realøkonomisk krise. Vi ser en politisk hjelpeløshet med hensyn til å løse kriser som gjør at demokratiet blir satt på sidelinja. Nå er politikerne skal på en måte berolige finansmarkedet. Egentlig så burde det være finansmarkedet som skulle berolige politikerne. Hvis man følger opp Sterlings tese om at all makt er i denne sal. Men det er som er lukket ned det maktforholdet her. Politikerne skal berolige finansmarkedet og de skal tiltrekke seg investeringer. De skal ikke styre økonomien. Og dette er farlig. Og vi ser dette er krise i realøkonomien, men finanssystemet er i en krise som ruller videre fremover.
og som vil gi mye problem. Vi vet ikke akkurat hvordan. Det kan føre til en stor nedsmelting av forbruket av gjeld. Det kan føre til en sterk inflasjon. Det kan føre til langvarig stagnasjon. Men utsiktene er forholdsvis dystre. Så ser vi at det et folkelig opprør mot begge disse tingene, gjennom demokratiareal og andre bevegelser og kapitalistisk og så videre. Men så er det spørsmål på hva greier man å få til mot denne formidlaten. Så er det viktig at norsk økonomi er tett innvevd i dette internasjonale systemet. Vi er nå inne i en sånn særnorsk økonomisk boble, og vi trenger en del. Det må gjøres noe for å bremse denne veksten. Vi ser at disse retningslinjene fra Finanstilsynet har lite å stille opp med i forhold til boligprisen. Det kommer store oljeinvesteringer av dager på toppen av den aktiviteten som er nå. Og så ser vi at finans- og pengepolitikken er gått utenfor EØS, men finanstjenester er en del av det indre markedet. Og det begrenser hva man kan gjøre uten å utfordre avtalen. Og så ser vi at norsk finansnæring ønsker å vokse. De avviser seg norske tiltak, og Finanstilsynet sier at finansnæringen trenger å øke sine reserver, så de kan ikke ha betalt noe mer skatt. Men samtidig så ser vi at når finansnæringen tjener penger og får mer reserver, så kan den også låne ut mer. Så pengene forsvinner ut igjen til mer lån da. De kan jo øke reservene ved å begrense lån, men da kommer utenlandske banker og tar markedet, sier vi. Men som konklusjon, det er på høy tid med beskatning av finansnæringen. Og transaksjonsskatt er viktigere enn aktivitetsskatt, men det er ingenting i veien for å ha begge to. Ok, takk for nå. Det var det jeg hadde.